Og så vi over I dette siste rommet. Ja, det var det verste. Du må nå selv finne ut hvordan du skal komme deg ut så raskt som mulig. Hva skal til for å åpne porten foran deg? Lykke til. Du var den eneste. Ja. Som fysisk gikk bort og kjente på borden. Ja, for jeg tenkte... Ja, plutselig er det løsningen. Igjen tenkte jeg sånn der, kanskje ja. det er så dumt. Ja, eller så enkelt. Det bra tenkt. Etter det hadde jeg ingen gode forslag. Da var det ferdig. Ja, da var det ferdig. Som vanlig har det ingen betydning hva deltakerne gjør I dette rommet. Det helt tilfeldig og styrt av mine terninger som jeg kaster på utsiden av kammeret. Hvorfor gikk jeg ned igjen nå? Men her begynner det å rakne for meg, ja. Fordi nå ser jeg ingen mønster. Nå stod du helt stille. Ja, det blir litt så demotivert. Jeg følte at jeg var inne på noe. For det ender til slutt oppe krakken bak der. Vent at det skjer noe. Jeg tror jeg bare må vente til noen kommer og henter meg. Men har du nå ettertid liksom tenkt at du har skjønt hva mønstret var? Nei, jeg skjønte ingenting av det. Jeg tror at du skal forklare meg et eller annet nå. Ja, det var denne. Så du var jo egentlig... Alle nei, nei, jeg har ikke sett denne. Jeg satt den på utsiden og slo terning. Ah, ja. Når den kom på 1, så gikk den ned. Og når den kom på 6, så gikk den opp. Og alt midt imellom stod stille.